I denne videoen øver vi på temaet sosiale medier og hverdagsliv. Du får høre spørsmål som kan komme på norskprøven, og eksempler på gode svar. Del 1. Si din mening. Hva synes du om sosiale medier? Jeg synes sosiale medier har både positive og negative sider. Det er fint, fordi man kan holde kontakt med familie og venner. Spesielt hvis man bor langt unna. Man kan også følge med på nyheter og lære nye ting. Men det kan også bli for mye. Mange bruker flere timer hver dag, uten å merke det, og da mister man tid til andre viktige ting. Hva er fordeler og ulemper med sosiale medier? Fordelen er at man får informasjon raskt, og det er lett å holde kontakt med andre. For eksempel kan jeg sende en melding til venner i utlandet, og få svar med en gang. Men ulempen er at mange sammenligner seg med andre, og kan føle seg dårligere. Det er også mye falske nyheter og reklame. Folk bruker for mye tid på mobilen, bør vi gjøre noe med det? Ja, jeg synes mange bruker alt for mye tid på mobilen. Jeg ser ofte folk som sitter sammen, men de snakker ikke, de ser bare ned på skjermen. Jeg prøver selv å legge bort mobilen når jeg spiser eller er sammen med familien. Jeg tror vi må lære oss å bruke mobilen litt mindre, slik at vi ikke glemmer å leve i virkeligheten. Kan du fortelle hva nettvett er? Nettvett betyr å bruke internett på en trygg og fornuftig måte. Man må være forsiktig med hva man deler, og aldri sende bilder uten tillatelse. Man bør også tenke over hvordan man skriver til andre, for ord kan såre. Jeg synes det er viktig at både barn og voksne lærer mer om nettvett, for nettet kan være både nyttig og farlig. Det er mange reklame på internett. Hva synes du om reklame? Jeg synes det er alt for mye reklame overalt. Når jeg ser en video, eller leser noe på nettet, kommer det annonser hele tiden. Noen ganger er det greit, men ofte føler jeg at jeg blir påvirket til å kjøpe ting jeg ikke trenger. Jeg forstår at reklame er nødvendig, men jeg skulle ønske det var litt mindre av det. Hva synes du om svindel på nettet? Jeg synes det er skummelt hvor mange som blir lurt på nett i dag. Folk får falske meldinger, og e-poster som ser ekte ut. Jeg prøver alltid å være forsiktig, for eksempel, ikke trykke på lenke jeg ikke kjenner. Jeg mener det er viktig at alle lærer hvordan man kan oppdage svindel, spesielt eldre som ofte blir lurt. Synes du det bør være aldersgrense for bruk av sosiale medier? Ja, jeg synes det bør være aldersgrense. Barn under 13 år er ofte for unge til å forstå hva som er trygt, og hva som ikke er det. De kan lett bli påvirket av reklame, eller møte ubehagelige ting på nettet. Jeg mener foreldre bør følge med, og at barn bør lære om trygg bruk, før de får egen konto. Del 2. Snakk sammen om et tema. Finn en samtalepartner, en venn, en klassekamerat, eller bli med i vår Facebook- eller WhatsApp-gruppe for norskprøven B1-B2. Der kan du møte andre, som også vil øve på muntlig norsk. Lenkene finner du under videoen. Samtaletemaer. Bør foreldre ha rett til å kontrollere barnas bruk av internett og sosiale medier? Hva er fordeler og ulemper med å ha mobil i timene på skolen? Hvordan påvirker sosiale medier hverdagen vår? Hvordan kan vi lære barn å bruke nettet trygt? Er vi blitt for avhengige av mobilen? Hvordan kan man beskytte seg mot svindel på nettet? Bør det være strengere aldersgrense for bruk av sosiale medier?
Hva synes dere om reklame og påvirkere, influensere, på sosiale medier? Er det forskjell på hvordan unge og voksne bruker sosiale medier? Hva kan man gjøre for å bruke mindre tid på telefonen? Del 3. Ta stilling til en påstand. Nå skal du øve på å ta stilling til en påstand. På norskprøven skal du først snakke selvstendig om påstanden i 2 til 3 minutter. Deretter stiller eksaminatoren oppfølgingsspørsmål i 2 til 3 minutter. Hør på påstanden, tenk litt, og si hva du mener. Skriv gjerne hva du ville sagt i kommentarfeltet under videoen. Jeg leser kommentarene, og det hjelper deg å bli tryggere til muntligdelen. Barn under 13 år bør også få tilgang til sosiale medier. Nei, jeg synes ikke det. De forstår ikke alltid konsekvensene av det de deler, og de kan lett møte folk som ikke har gode hensikter. Dessuten er det mye reklame, mobbing og press på nettet. Jeg synes foreldre bør vente til barna blir litt eldre og mer modne. Det er bedre å la dem bruke trygge apper for barn først, og lære dem hvordan man bruker internett på en god måte. I dagens samfunn kan man ikke klare seg uten en smarttelefon. Jeg tror det er vanskelig å klare seg uten smarttelefon. Man bruker mobilen til alt, å betale, finne veien, lese nyheter og snakke med familie og venner. Det er nesten umulig å leve uten. Samtidig synes jeg vi må passe på at vi ikke blir helt avhengige. Mange klarer ikke legge den fra seg, selv når de er sammen med andre. Jeg prøver å bruke mobilen på en fornuftig måte, bare når jeg faktisk trenger den. Folk burde bruke mindre tid på sosiale medier. Jeg er helt enig i det. Mange bruker alt for mye tid på sosiale medier, uten å tenke over det. Man kan lett sitte i flere timer og scrolle uten mål, og da mister man tid til familie, venner og hobbyer. Jeg prøver selv å ha mobilfrie tider, for eksempel når jeg spiser eller skal sove. Jeg merker at jeg får bedre konsentrasjon og humør når jeg bruker mobilen mindre. Sosiale medier har gjort folk mer ensomme. Ja, jeg tror det stemmer for mange. Selv om vi er mer i kontakt, føler mange seg mer alene. Vi ser bilder av andres perfekte liv og begynner å sammenligne oss, og da føler vi oss ofte dårligere. Før møttes folk mer og snakket sammen ansikt til ansikt. Nå skjer det meste bak en skjerm. Jeg tror vi må finne en balanse. Sosiale medier kan være bra, men vi trenger ekte kontakt også. Vi bør ha strengere lover mot svindel på nettet. Ja, absolutt. Mange blir lurt av falske meldinger, e-poster og nettsider. Det skjer hver dag, og både unge og eldre kan bli ofre. Jeg synes staten bør stille strengere krav til banker og selskaper om sikkerhet på nettet. Samtidig må folk lære hvordan de kan beskytte seg. Man må aldri dele personlige opplysninger uten å være helt sikker. Bedre informasjon og lover kan gjøre nettet tryggere for alle. Det bør være høyere aldersgrense for bruk av sosiale medier. Jeg synes det er en god idé. Mange barn får kontoer alt for tidlig, og de forstår ikke hvor farlig det kan være. Jeg tror 15 år er en passende grense, fordi da er man mer moden og vet bedre hva man deler. Sosiale medier kan være positivt, men det er også mye press, mobbing og falske nyheter. En høyere aldersgrense kan beskytte barn og gjøre det tryggere for dem som bruker sosiale medier. Nå er det din tur. Velg 1 eller 2 påstander og si din mening høyt. Forklar hvorfor du mener det, og gi et eksempel. Vil du øve med andre?
Bli med i vår Facebook- eller WhatsApp-gruppe for norskprøven B1-B2. Lenker finner du under videoen.